folk unna hvis det kommer noen. Må snart gå noen sikringer. Fader da. Ja, god dag, det er skjærsjokket fra Jeg kom kjørende sin Arnesvei ved Grefsene. Der er det full fortslutning og fyr en kabel som går opp I masta. Nummer, ja, jeg vet ikke om den men den ikke så svær, den skulle se. Ja, Arnesvei og ned Grefsen allé. Arnesvei. Ja, du hører jo, det slår jo opp sokker og brenner I masta her. Ja, jeg kan prøve å kikke litt der, I nærheten. Da... Ja da. Ja, jeg begynner jo å kikke. Jeg har litt kart over området, så jeg kan kikke der. Ja, nei. Sikringen, jeg må se om jeg finner kiosken. Du kan spørre de som står der borte, kanskje? Ja, nettopp sånn her. Ja.